Det var sikringskost som sto på menyen til Haugaland Kraft sine karer i dag, da de ble påspandert lunsj som takk for innsatsen under stormen. Jeg var ute og skulle hente litt medisiner, og da kjørte jeg forbi. Jeg husker ikke akkurat hvilken gata jeg var på, men så så jeg da et par hjelter som sto der ute og jobbet. Fra Haugaland Kraft selvfølgelig, og da tenkte jeg at her må jeg gjøre noe. Det var hjelter som har stått ute og sørgt så at vi får både strøm og varme i hus og hotell. Og da fikk jeg en idé at vi bør gjøre noe. Og da kom jeg tilbake til hotellet, diskuterte litt med personalet på huset. Og en av våre kjerneverdier er å være caring, og da tenkte vi at det var jo veldig caring av oss som vi bjuder dem inn på lunsj. Kan du beskrive hvordan det var å være på jobb disse dagene under stormen? Ja, det er jo ganske hektisk å være på jobb. Det er liksom, det største problemet er jo liksom, du vil jo gi folk strøm, men så vil du ikke utsette deg selv for mye fare, ikke sant? Og så er det jo det, hvor mye vind skal du våge å gå opp i, eller, ja, sant? Så det blir liksom mye sånn, mye risikovurdering, egentlig, i arbeidet. Ja, når du holdt på å jobbe under stormen og måtte klatre opp i vinden, og det var en av ledningene som slo gnister rundt deg, ble du redd, eller? Nei, vi gjør jo ingenting som ikke, vi vet jo hva vi gjør, så vi gjør jo ingenting som vi vurderer som farligt. Så han legger jo strømmen ut og kortslutninger på og alt sånt, så det, så vi jobber jo trygt, og hvis vi føler det er for farlig, så gjør vi det ikke, da. Nei, vi hadde det veldig travelt, det var 4 intensive dager med jobbing egentlig og soving kontinuerlig for å få det i hand. Så vi prøvde å legge opp mest mulig jobbing, så det ble soving på nettene. Og så var det på en igjen tidlig på morgenen og jobbet videre. Så. Men er alt tilbake der det skal være nå? Ja da, vi er ajour med etterarbeidet og er i ruta som vanlig, så nå er vi i vanlig drift igjen. En del av utbedringene her tok jo for de som i alle fall manglet strøm alt for lange tid for å få det på plass. Hva tenker dere om det i etterkant? Nei, vi evaluerer jo alltid etter en sånn storm som dette. Hva kan vi gjøre bedre? Hva kan vi gjøre med nettet? Men klart når en så sterke storm setter inn, så vil det alltid skje noe. For det er jo ikke dagligdags, og ikke hvert år heller det skjer. Men vi evaluerer og prøver å bygge nettet så det skal stå der. Men noe vil skje når det kommer en så stor storm inn. Har du satt noe spesielt på menyen her da, når du får sånne sultne arbeidsfolk som er vant til å ta litt harde tak? De trenger kanskje litt mer påfyll enn bare suppa? Ja, nei, altså suppen er jo bare en del av konsepten på med Jamie Oliver-suppa, men der er jo alt, og vi tenkte at vi kjører en full buffet med både kald, varm, dessert, og så får de bare forsyne seg og bli som etter dem. Du regner med at det blir rent bord her i dag da? Det kan jeg, jo kanskje det. Jeg håper det. Jeg håper at de virkelig koser seg og spiser. Så. Nei, det er utrolig kjekt da. Altså, vi ble veldig overrasket om vi fikk den innbydelsen, og alle stiller opp og er veldig glad for det da. Mm. Og på menyen her så står det kraftkost til kraftkarer, er det så? Ja, det blir det. Så det er skikkelig bra mat, og jeg har fått smak litt, og det virker veldig spennende.